er helt nygått. Er det det? Nei, det er en laks. Nei, en laks, det ser jeg på skolen. Det var noe dårlig her, da klepte jeg. Ja, nå må du bare gi på. Du må ikke holde på hardt, nå må du slakke på. Oi, oi, oi! Flott laks! Deik hvor feit han er! Å, nei, det er ørret. Det er faen med en ørret! Nei, det er laks. Det er laks, ja. Det er laks. Å, fy faen, denne er bra. Han er tjukk, altså. Se på brei han er å være gær nå. Hæ? Det er kjempebra. Herman kan ha flaks en gang iblant han også. Kan jeg ikke. Er han nygått? Nei, ikke helt nygått. Men han er kjempefin. Så han er 7-8 kilo. Ja, han er det. Du ser rådet i fargen. Ja, men det er bare... Hva? Kjempefisk! Kjempefeit! Men du vet hva, Roger? Dette kan være hoa som stod ved siden av den handen i det. Det er flott fisk! Ja, dette er en av de fineste. Jeg tror han er 7 kilo, ikke? 7-8 kilo. Kan du på siden av gjelder der, da? Vi satt og snakket med han Erik Autnes, ikke? Ja. Pass nå, sluk jeg!